Kjente vinneren av finalen av utslagningsløpet. Og her er startlisten. Nummer 1 er Gudas Goal og Stig O. Johansson, som var veldig bra i forsøket da. Nummer 2, Bowling for Dollars, storfavoritten med Trond Smedsamer. 3. Bad Boy, Jan Hallberg. 4. Atas Aisel med Peli Natsjon. 5 er Mr. Spender med Ole Gop. 6 Sissela Aas, Bjørn Gop. 7 Kisten Sinatra, Jim Frikåte, Sjansson, Atle Hamre. Og Bowling for Dollars skal han nok en gang komme fint ut. Ja, hvis ikke hesten galopperer, så var det den som imponerte helt klart mest i kvalifiseringen. Det er nummer 1, Gudas Goal, som forsøker å ta imot på startsiden. Men mannen i den gule drakten, Trond Smedsamer, trykker til imot den første svingen. Men Stig O. Johansson, han ser vel kanskje bare én mulighet til å vinne dette løpet, nemlig å svare opp Bowling for Dollars. Ja, det er sjansen hans, for hvis han slipper, så har han tapt, for da får han aldri åpningen. Så sjansen er å ta henne imot. Atle Hamre kommer via drøye spor med nummer 8, Sjansson. Han kom til å lande i annet par utvendig der vel, eller kommer han inn, det gjør han vel. Og det er 6. Sissela Aas som kommer inn i 3. par innvendig. Vi kommer opp mot 500 meters merke, og det blir et tungt løp for nummer 2, Bowling for Dollars. 1.09,6 første 500 meter. Her har det vært full fart, og dette øker mulighetene for de som kommer bak. Og det er 6. Sissela Aas, Bjørn Gop i rygg på leder, 3. innvendig finner vi da. Nummer 5, Mr. Spender. Annet par utvendig på nummer 8, Sjansson. Kanskje Hamre skal få en revansje her. Jeg synes nok at han måtte bruke en vel mye fra starten. Han fikk 3. spor og rundt første svingen, så det tror jeg kan bli tungt. En mann som sikkert er interessert å komme ut, det er Ole Gop med Mr. Spender. Vi kommer opp på siste sving. Bowling for Dollars trykker på ledende nummer 1, Gudas Goal. Et 12 blank første 1000. Det er supertempo over det hele, og det går fortsatt fort unna. Og nå kommer også angriperne bakfra. De forsøker seg den ene etter den andre. 3. Bad Boy kommer nå via drøye spor, og han kommer voldsomt nå. Og i utgangen av den siste svingen så melder flere seg på i kampen, også nummer 7, Kisten Sinatra. Men inn på oppløpet kommer også nummer 4, Atos Aisel. Men det er nummer 3, Bad Boy, som har koblet til grepet. Nummer 2, Bowling for Dollars, kan ikke være med lenger. Nummer 1, Gudas Goal, har gjort det et kjempende og svarer opp. Men det er nummer 3, Bad Boy, og Jan Hallberg som kommer til grepet. Nummer 3, Bad Boy, er vinneren av Travgaloppnytts finale. Ja, du verden, her fikk vi en ordentlig overraskelse. Det er Bad Boy og Jan Hallberg. Det var